det er fin utsikt. Hei! Kan jeg sitte her, eller? Det er fullt de andre steder. Ja, du kan sitte her. Takk. Hva heter du? Jeg heter Ronny. Jeg heter Harry Potter. Har du sixpack? Ja, det er jeg. Vil du vise meg hvor har sixpack? Nei. Her er den. Der er det ikke sixpack. Jeg bare tuller. Har dere lyst på gutter, eller? Nei, jeg vil brunost med brødskive. Veldig godt. Brunost? Ja, veldig godt. Jeg har noen penger jeg fikk av pappa. Er ikke pappaen din død? Wow! Jeg fikk jo fortsatt mye godteri for det, da. Ja, kanskje. Se på denne, den ser god ut. Hva spiser du, da? Jeg spiser bare sånn gummislange, jeg. Kjempegodt. Ikke spis papir. Papiret, spytt ut. Papiret er godt. Sånn ja, flink ut. Hva er dette for noe? Det er sånn sjokoladebille. Kjempegodt. Spiser du frokost da? Spiser du pizza til frokost, eller? Da jeg mente froske. Den stikker! Sjalabais! Namaste, takk. Se, det er pappa! Ny på mammaen min. Ja, kanskje. Nå ble den borte. Oi!